Bør muslimer stemme? Er det greit å stemme i forhold til vår religion? Kjære alle sammen, velkommen skal dere være igjen til senteret vårt, Iman Aktivitetssenter. Og velkommen til dette viktige seminaret, denne viktige konferansen, som skal handle om deltagelse av muslimer i det kommende lokalvalget. Mitt innlegg skal være ganske kort. Det skal fokusere for det meste på et spørsmål som mange muslimer kan spørre seg. Og det er, bør muslimer stemme? Er det greit å stemme i forhold til vår religion? Dette kan høres for utenforstående som et rart spørsmål å spørre. Er det et spørsmål engang? Jo, det er et spørsmål hos en del muslimer. Fordi vi muslimer, vi er opptatt av å gjøre det vi tror og håper er det beste for oss selv når det gjelder både først og fremst vår religion og vår varsle saker. Og vi vil også, gjennom hva enn vi gjør i livet, glede vår skaper, vår Herre, Allah subhanahu wa ta'ala. Så kjære muslimer, det å stemme, det er noe som er nytt i verdens historie. Det er ikke noe som har vært her ganske lenge. Det er noe som er et kjennetegn ved moderne samfunn. Og selvfølgelig så nye ting, med nye ting så dukker nye utfordringer. Det dukker nye spørsmål innad blant muslimske lærde. Og alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala, han har velsignet oss med en så rik religion som har svar på alle mulige ting som skulle dukke opp i et menneskeliv. Og selv et spørsmål som dette, om deltagelse i valget og stemme og så videre, det har også muslimske lærde diskutert, det har muslimske lærde undersøkt, det har muslimske lærde forsket på. Og derfor vil jeg betrygge den muslimen som vil gjøre en forskjell i samfunnet. Og det å stemme, det er en av midlene som vi kan bruke som norske statsborgere, som en del av det norske samfunnet. Det er en av de viktigste midlene vi kan bruke for å få til en endring i samfunnet. Som Mahir sa, dessverre vi har opplevd mye ufint når det gjelder islamofobi. Vi har opplevd koranbrenninger. Vi har opplevd det ene og det andre. Og det er så mye hat der ute mot muslimer som er helt ubegrunnet. Helt sånn at man tenker seg, hvorfor fortjener jeg så mye hat? Hva har jeg gjort? Hva har jeg gjort som muslim for å fortjene så mye hat? Som han sa, for eksempel, hvis en person med muslimsk bakgrunn, og til og med innvandrer utenlandsk bakgrunn, skulle uttale seg om noe som ikke skulle falle i god jord, eller komme til enighet med den store majoriteten i samfunnet, så vil vedkommende hengt ut, og så blir vedkommende skytt, og det sies så mye rart om han eller henne. Så det er store utfordringer som er der ute. Og hvis vi da, tross alt dette som skjer i samfunnet, som muslimer, hvis vi skal stå ved sidelinjen og ikke gjøre noe med det, hva er alternativet da? Kan vi tenke oss, hva vil skje i fremtiden hvis vi ikke engasjerer oss? Vil den endringen som vi håper på, vil den gode enden, eller den gode slutten, og de gode fremtidsutsiktene som vi håper for våre barn og de neste generasjonene som kommer etter oss, ser vi for oss at det vil komme noe sånt hvis vi ikke gjør noe med saken? Selvfølgelig ikke. Det er ingen klok person som kan tenke at endring kan komme ved å ikke gjøre noe. Ingen kan tenke sånn. Endring kommer ved å gjøre noe. Og noe av det vi kan gjøre, det er å delta i lokalvalget, eller stortingvalget, som vi gjorde forrige gang også, for å få til en endring som skal komme til gode for alle sammen, særlig oss muslimer. For vi trenger det.
Vi trenger ikke at vi som muslimer skal føle oss uvelkomne. Vi trenger ikke å føle oss som fremmede i dette landet. Og vi trenger ikke å føle oss at vi klarer ikke å praktisere vår religion fordi vi blir uglesett. Vi blir satt i dårlig lys. Hva enn vi gjør som muslimer, så er det fi-fi. Nei, det trenger vi ikke oppleve. Så for å endre dette her, så må vi gjøre noe. Vi må engasjere oss. Og derfor, kjære muslimer, det er noen prinsipper som går igjen i religionen, som lærde har sagt, legges til grunn for å kunne argumentere at det er tillatt, og det er oppmuntret i visse tilfeller, å delta i lokalvalg. Det aller viktigste prinsippet er det som går igjen i religionen, at vi som muslimer, vi er ute etter å frembringe det gode. Vi er ute etter å få til det gode. Å minke det onde og det uønskede. Og dette er et prinsipp som går igjen i Koran. Og det er det også Allah subhanahu wa ta'ala sier, at vi er den beste nasjonen fordi vi har den egenskapen. I sura nummer 3, vers 120, Allah sier, «Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'rufi, wa tanhauna 'anil munkar.» Dere er den beste nasjonen, sier Gud, som har blitt sendt ut til menneskeheten, fordi dere strever for å spre det gode, og frembringe det gode, og dere strever for å stoppe det onde. Så al-amru bil ma'ruf, wa nahyu 'anil munkar, som vi kjenner til, det er det prinsippet som ligger til grunn her. Og da har lærde for eksempel ulike fatwa-organer, ulike grupper av lærde. Fordi vi må ikke misforstå, som noen kanskje tror, at dette med å stemme er noe som er kufr og kirk og haram, og så videre og så videre, og det er ingen alim som har tyngde, som har kommet med en uttalelse som tillater det her. Det er ikke sånn det er. Faktisk den store majoriteten av vår nåtidslevende lærde, de har snakket positivt om å delta i valg når muslimene vet at det vil komme det gode fra det her. Eller ved å velge å stemme, så vil de kanskje stoppe noe ondt. At et onde, skal komme til å overveie det gode. Det er prinsippet som er til grunn, kjære brødre og søstre. Og da har for eksempel en av de fremstående muslimske lærde organisasjoner i den muslimske verden. Og det er Al-Mujamma' Al-Fiqhi Al-Islami. Dette organet som er høytstående i islamske fatwaråder rundt omkring i verden, hadde et møte som de pleier å ha hvert år. De har et møte, og hvert år så har de ulike temaer som de samler mange forskjellige lærde fra ulike land. Til og med 50 land, medlemsland, sender sine lærde. Og de møtes i Mekka til Mukarrama, og de hadde et møte i 2007. Så var tema på den konferansen som de hadde, den forskningskonferansen deres, tema var Musharakatul Muslimi. Hva sier islam om deltagelse av en muslim fil al-intikhabat ma ghayr al-muslimina fi bilat ghayr islamiyya? Tema var, hva sier islam om å delta i valg? Det var stortingsvalget, det var lokalvalget. Hva sier islam om at muslimer skal delta i valg i ikke-muslimske land med ikke-muslimer, som her i Vesten? Hva sier islam om det? Så det ble fremlagt ulike forskningsartikler som ble presentert, og denne forskningskonferansen kom til en felles uttalelse, en felles fatwa, kan du si. Og deres fatwa er veldig viktig. Fordi her kan man ikke si at det her er bare en lærde som har sagt det. Nei, det her er en gruppe lærde. En stor gruppe lærde. Og det er ikke bare dem, det er bare en av mange ulike lærde organisasjoner som har gått for denne meningen. De sa,
Og det er en lang fatwa. Jeg bare nevner det punktet som er veldig viktig å få med seg. De sa, blant det de sa i deres fatwa, de sa, «Yajuzu lil muslimi, det er tillatt for en muslim, alladhi yatamatta'u bihuquqi al-muwatana, en var muslim som har borgerskapet, som har denne nytten at han er en statsborger i det landet der det skjer valg. Og det vil si at han har stemmerett. Kanskje det er ulike regler for stemmeretten, men det er uten tvil en som har statsborgerskap har stemmerett. Så det er en stor rett som du har. Du har en påvirkningskraft gjennom din stemmerett. Så de sier, det er tillatt for en muslim som har statsborgerskapet og kan stemme og stemme fil biladi al-ghayr al-islamiyya og stemme i valget til og med i ikke-muslimske land. Og dette er fordi han tror, eller hun håper, gjennom å stemme musharakatuhu min masalihi ar-rajiha. Fordi han vet at ved å stemme så er det noen goder som vil komme tilbake til han og det muslimske samfunnet og for øvrig det store samfunnet. Så ved å avgi sin stemme så vil han være med på hva? Å få til det gode, at det gode kommer opp. Eller at han minker det onde. At han minker, det var kanskje to ulike valg der ute som er like onde. Selv det i islam, hvis du står mellom to like onde valg, men hvis du studerer dem nøye, du ser at det ene onde er mye verre enn det andre. Det islam lærer oss er å velge det som er mindre ondt. Og så har vi et eksempel som kommer igjen i Koran. Kommer igjen i Koran at hvis for eksempel man står mellom å liv og dø, og man har ikke noe annet å spise enn noe som er haram. Her står man overfor to onder. Den ene onden er å spise det som er haram, og den andre onden er å dø. Så hva lærer islam oss? Jo, islam, det står i Koran, at du skal spise det som er haram for å overleve. For å overleve, i dette tilfellet. Selv i dette tilfellet, det er tillatt. Og dette er bare gjerne ett av mange eksempler, ett av mange dalil, ett av mange bevis der ute i Koran og Sunna, som ulema har brukt for å tillate deltagelse av muslimer i valget, om det så skal være stortingvalget eller lokalvalget. Og kjære brødre og søstre og alle sammen, for å avslutte, så vil jeg påpeke at vi muslimer, vi begynner å utgjøre en betydelig del av det norske samfunnet. Og våre stemmer har en tyngde. Våre stemmer har en påvirkningskraft som vi kanskje selv har undervurdert. Men nå er ikke det lenger mulig å undervurdere denne store påvirkningskraften som vi har til rådighet. Og hvis vi gjør det og ikke deltar i slike valg og så videre, og andre slike engasjement, faktisk det er ingen som taper på det stort enn oss selv. Det er ingen som vil miste noe større enn oss selv, faktisk. Det er vi som vil tape på det her. Så derfor er det veldig viktig, fordi vi vet at, og forstår at enhver muslim har ikke tid og anledning til å sette seg inn i hva de ulike partiene mener og gjør og har som fremtidsplaner og så videre. Det er veldig tidskrevende. Med et slik arbeid har noen gjort for deg, som vårt prosjekt her, Muslimstemmer, som har vært et samarbeidsprosjekt mellom mange ulike muslimske organisasjoner og moskéer. Et sånt prosjekt for eksempel gir deg et innblikk på hva som sies om oss der ute blant de store partiene. Så med dette som bakgrunn, så håper jeg, kjære alle sammen, kjære brødre og søstre, at dere har forstått alvorligheten og viktigheten av dette, av å
bidra til det gode, av å skape en forskjell, og gjøre en forskjell, og streve for det beste for alle sammen. Og hvis dere vil høre, så er dere muslimer, hvis dere vil gjerne høre andre mer dalil på dette her, hvorfor det er tillatt å stemme ifølge ulema, dere kan gå på vår nettside, vår YouTube-kanal. For 2 eller 3 år tilbake ved stortingsvalget, så hadde vi et langt podcast på 2 timer, der jeg og Mahir og Sheikh Abu Sahil Hizishan snakket om rundt dette her, alt som har med ahkam, regler for valg i islamsk lys, ifølge Koran og Sunna, og hva ulema har ment. Jeg anbefaler dere som kanskje er usikre på dette her, fortsatt at dere ser på dette podcastet, inshallah. Jazakumullah khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Takk for meg.